Hei, jeg er Gustav Gråstreit. Jeg er politikontakt i Tine kommune. Jeg har stått her litt ut forbi Bryne videregående skole sammen med Jorunn noen måneder for å se på hvordan trafikken er her. Her kommer det mye mopedbiler og ATV-er. Jeg har stått litt og sett hvordan de kjører og kjører. Det er stort sett er det bra det jeg har sett. Jeg har snakket med dere. Dere har kjørt fint inn og parkert på parkeringsplassen. Men det er viktig nå når det er mørkt og kaldt og at vi har noe forsiktig i trafikken. Vi trenger hensyn til alle når vi kjører går og beveger oss. At vi er synlige, bruker refleks. At folk kan se oss når vi går i trafikken. Og så er det også viktig at vi trenger hensyn til alle. Vi passer på farten, at vi ikke kjører for fort. Og at vi tar oss god tid når vi skal til skole og arbeid. Det er gode holdninger og gode ting å ta med seg når vi skal ut i arbeid også. At vi tar det rolig og gjør ting trygt. Yes, så fortsatt god adventstid og god jul når den tid kommer.